Jävel. No, I mean that's in my word, in my opinion, that's the meaning of the word freedom. And for me, this is as well, you know, when you want to understand if a country is free, just look at the comedians, what they are allowed to joke about, and when there's a limit, you see where's the limit of freedom in this country. I mean, in Germany, you are allowed to make jokes about the politicians. You are allowed to make jokes about Hitler. You are allowed to make jokes about even about Scandinavians sometimes. You are allowed to make jokes. I mean, sometimes these jokes work. They don't. That's up to the audience. But there's no red line. And for me personally, I think the moment you draw the red line, you draw a red line on everything. Because humor is human. And if humor is limited, humanity is limited. I had many predictions in the first year of revolution. And since I had all kinds of predictions in the first year, I really promised myself not to get into predictions anymore. So what I think is a very simple principle. What will happen is what we do. What we do today is going to define what will happen tomorrow. There is absolutely no closed doors in the future. But it just depends on human will and decision to invest time and life and energy and money and all kinds of investments into making something better happen. So there is absolutely no way of seeing what will happen until we decide what we will do. It's changeable, isn't it? What will happen? So all I know is that it will take time. So if we all have the will today, it's going to take us time before we reach the beginnings of a solution or of a better future for that country, for my society. And for that reason, I think we have to work step by step. We have to break up. We have to break through. We have to try to be liberated, emancipated from whatever it is that we're coming from. There's absolutely no way we will move on to the future unless we can do it together based on understanding, unless we are ready to move on to the future. We move on, we continue, we find the ways to really try to make the lives of new generations better than that of ours, and that's the core of progress. It's that simple. I became interested in a handful of women who were authors, but also very politically active, whose most creative period was like the years between the two world wars. These are American women. And one of the many things I found fascinating about them, besides them being talented themselves and creative, was the way that they lived their lives at a time that was before the modern women's rights movement of the 60s and 70s. But they lived their lives in the 20s, 30s, and 40s the way a woman would now. And it wasn't like it wasn't like as if they were masculine or disguised themselves or behaved like men. They were all very feminine, but being a woman never stopped them from doing anything. They just were incredibly fearless. And so I always, so for that and many other reasons, I became very fascinated about them. I wanted to write about them. And I still do. I still plan on doing biographies of these particular women authors. But
One thing I became curious about is I noticed that these women, certainly a huge part of why they lived such freewheeling lives is none of them had children. I mean, if anything will slow you down, it's having children. So that made me curious about, were they not able to have babies? Or if they were, did they use birth control? What kind of birth control was available, in 1931? And while I researched that, I kept coming across the name Margaret Sanger. And then I read such conflicting things about her that then I became very fascinated with her, and to the point where I thought she'd be worthy of a full-length comic book. The Woman Rebel, why the title? Well, that was the name. She had what we would call now a fanzine. She started her own publication. It only ran for a year because she got arrested for it, and to escape prosecution, she almost certainly would have seen at least 5 years in jail, so she escaped the country to avoid jail time. To England. She went to England. But so she put out 12 issues, all in the calendar year of 1914 it came out. And that's what it was called. It was called Woman Rebel. About an art school that accepted everybody, so, and I like to draw. I very much wish when I was very young that I spent a lot more time drawing. I was very casual about it. But at a certain point I figured I had to focus on something. I had to make something of myself. And I always drew comics, again, very casually. I was never focused about it. I never was determined to become a cartoonist until I found underground comics. And with underground comics, then I saw all these artists who were taking the comic book format and just writing about anything that they wanted. Just writing for themselves first and foremost. And when I saw that, I thought that's exactly what I want to do. So that would have been, I think it was like in 1977 when I decided that's what I want to do. So ever since then, that's all I've been doing, for the most part. I wish government was less involved with our lives, and I wish that government didn't, either from the right or the left, I wish that the government did less to affect our lives. I wish that people were allowed to live their lives with more freedom, and that, I think that drugs should be legal. I think prostitution should be legal. I don't believe in victimless crimes, especially in America. So many people are in prison, and most of it are for victimless crimes. So, and I think that's an abomination. So, I just think we should allow people to, make the mistakes and find their own way, and stop treating adults like infants in holding their hands. And, this whole idea of the government being our parents, I think is terrible, What's happening with humanity, and which makes trying to predict the future so impossible, is technology. Especially, with computer technology, it's everything that a computer could do now, it's going to be able to do 10 times that much a year or two from now. And just for that reason alone, there's so much things that can be accomplished and done that used to not be able to be done. And you cannot predict how that's going to affect how people conduct their lives. Because the way we use the internet has so completely changed our lives in ways that at least I could have never imagined or predicted. It's changed changed the nature of my career. I just assumed things would always be the same, but now people buy less books because they read more online, either legally or illegally. And so now I find myself traveling a lot more, and going to comic conventions and events like this one we just had here in Oslo. But I make money at events like this, money that I didn't used to make. So it's just like musicians. Now I have to take my act on the road. Poverty is man's natural state, and hunger is man's natural state. So it's like as time goes by, fewer and fewer people live in poverty. And we also, I can't speak for the rest of the world, but in America, we keep redefining what poverty means. Like we talk about the poverty line. If you make less than this certain amount of money, you're poor. Or we'll say poor people are people who don't have A, B, and C. But it used to be, in America, it used to be a poor person is someone that couldn't afford a car. But now in America, there are plenty of people who qualify as poor officially.
they're recognized as below the poverty line, but they have a car, and they have a TV, and they have a refrigerator, and they have a dishwasher. And then with the advent of computer technology, that was another divide. They called it the I can't remember. It was like the technology divide. They said people are saying poor people don't have computers, and they don't have a laptop at home, and they go, and that's going to really hurt them. They imagine this big gap being created, but now again, people who qualify as poor, they all have computers. At least, your iPhone is a computer. But you know me, I take no responsibility whatsoever. Pass it, I pay the toll bill for me, no doubt. My girl paid for everything when we go out. I say, mama, can I have nobody likes it? Plus, you got 100 kroner or something. She'll say, yeah, for the 600 time. It's kind of funny, so I thought I should have put it in a rhyme. Men du og Geir hadde en sånn lapp foran dere. Sånn type, sånn politibilde. Ja, mange. Ja. Og så, på deg stod du Ladino. Ladino. Ja. Ja. Hva er det for noe? Ja, Chile. Ja. Men har det noe med... Men det var det stereotyping. Mm. Stereotyping av selv neger med problemer. Men latino er... Latino stereotyping, actually. Ja. I vårt emne om identitet så tar vi for oss, og identiteter i endring, så tar vi for oss noen ord som begynner på N. Og vi har for så vidt nevnt allerede den første, nemlig neger. Ja. Skal vi si noe mer om det å være handler det om å være neger om å være annerledes, eller bli pekt ut som noe? Ja, som er et ord som ble brukt mye før i tiden. Nå er det ikke så mye rasisme lenger. Det eksisterer jo fortsatt, men det er jo langt mindre, så det er jo ikke noe som jeg synes som eksisterer i min hverdag. Men det var dette med nasjon, neger, og så har vi dette med Norge. Hvis du går og sier at du er flott og har norsk pass. Ja, det er genialt. Ikke noe pes. Welcome. Ja, jeg vil lure på, fordi jeg burde holde tunga med her nå, men min mor for sånn 12 år siden prøvde å fjerne ordet neger fra norske ordbøker, og jeg synes det er kjempemorsomt å sitte på Blindern og se en professor sitte og si neger, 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 neger. Er det sånn at det eksisterer det ordet enda i norske ordbøker, eller må vi liksom gå 10 skritt tilbake hele tiden? Det er sånn, ikke mobb kameraten min, jeg skal holde kjeft, Aksel, for jeg er helt enig, og Iron Maiden er dritkul med Diamond Rust, men sånn, ordet neger ble fjernet fra norske ordbøker for 12 år siden, og vi står fortsatt og jukker, liksom. Det synes jeg er liksom litt sånn pinlig. Det var det eneste jeg skulle si, ikke noe mer, jeg skal bare holde kjeft. Så vi skal være følsomme på hva som er i de ordene vi bruker. Det er helt klart. Når jeg brukte dette ordet, så var det egentlig som en referanse til hvordan dette har altså dominert mye av oppfattelsen av hvem vi er, og hvem de andre er, som skiller seg ut, som kommer til Norge med en annen hudfarge, et annet språk. Og jeg synes kanskje også dette med at fra den amerikanske erfaringen, nemlig latino, som også er en måte å bruke en språklig kjennetegn til å uttrykke hele personligheten. Og kanskje noe av det mest spennende som skjer i USA i dag, det er jo at det er latino, det er de spansktalende som er på offensiven i USA, hvor nøkkelen til suksess var en ting, nemlig å lære å snakke engelsk og beherske engelsk.
vet, min generasjon før meg, da var jeg kvinne i grunn også undertrykte, selv om de var frie. De hadde jo et luksusliv. Men de var ikke frie på den måten. Jeg tenker på min svigermor. Hun var jo bare hjemme på Dette, ikke sant? Og var intelligent kvinne. Var flink til å spille piano. Men som kvinne kunne ikke gjøre noe sånn offentlig. Tenk på norske kvinnelige tegnere, altså malere. Kom ikke frem den gang, det var bare mennene. Ikke sant? Og det jo i dag helt annerledes. Det veldig... Men det 8. mars, du har liksom aldri hatt noe forhold til det i det hele tatt? Til 8. mai? 8. mars? Nei, Ideen har jeg ikke hatt det. Nei, fordi jeg kan ikke si hvorfor. For det første har jeg litt imot alt sånt i det hele tatt. Jeg kunne aldri tenke meg å gå med 17. mai, har gått med 17. mai-tog eller noe sånt. Det var ikke min stil. Jeg har en gang gått med toget. En gang. Og vet du hva det var? Da de ville stenge Vestkantbadet. Vestkantbadet? Og da hadde en venninne som var veldig flink til at de ikke måtte stenge Vestkantbadet. Da gikk vi i tog til Stortinget. Eneste gang jeg var med tog. Svømming, svømming. Det klart, 8. mai jo veldig viktig. Men jeg vet ikke hva det kommer av, fordi da jeg var ung, antageligvis tenkte man ikke, da var det ikke 8. mai i det hele tatt, da jeg var ung, vet du. Og så senere så kom krigen, så du tenkte ikke på 8. mai. Det helt andre ting du tenkte på enn 8. mai, da under krigen. 8. mars. Ikke sant? Ja. Og så 8. mars, mener jeg. Ja, det går litt søt. Ja, det går bra. Sånn. Og så var krigen over, og det var jo etterdønninger efter krigen, ikke sant? Så du hadde jo så mye for ditt daglige liv. Tenkte ikke på 8. mars-dagen. Det var jo ikke det engang heller, da. Men det å feire kvinnedagen, det har jo noe med å feire at man... Hvor tidlig feiret man det, da? Når jeg kom til Norge, så feiret jeg jo kvinnedagen hele tiden. Det var sånn, 8. mars var viktig, fordi at mamma var alenemor, og vi skulle ut og marsjere og fortelle. Og mamma brukte jo huset vårt som asylmottak. Vi hadde jo alltid noen som bodde hos oss, eller noen som spiste hos oss, eller noe sånt. Det hadde mamma som var interessert i det allerede. Hele tiden, hun var feminist, superfeminist. Min mor hadde 6 barn, så hun hadde nok å gjøre med det. Ja, hun hadde 8. mars hver dag, hun. Ja. Og så kom jeg til Norge, så var det jo helt andre problemer jeg hadde enn å tenke på 8. mars, ja. Og så går årene, nå blir jeg 94 i år, så da det for sent. Jeg var på fjellet med kjæresten en ukes tid nå nylig. Vi kom hjem på lørdag. Dag nummer 3. Det var da jeg fant ut at man bare var nødt til å ta små steg. Jeg kan ikke ta de der store stegene for noe. Jeg kan ikke hjelpe alle, men jeg kan gjøre en eller annen glad hver dag. Og det kommer jeg til å fortsette med. Jeg kommer rett og slett til å sette det som et mål. Ja, jeg hadde også lyst til å redde verden en gang i tiden, men akkurat nå så det fungerer ikke. Hvis jeg har lyst til å redde verden, så tør jeg ikke å gå ut av døra. Jeg kom meg ikke på beina etter det. Jeg ble bare dårligere. Jeg har fått mindre og blitt reddere for folk. Men ikke på den måten at jeg er ikke redd for folk når jeg går ute på gata, for eksempel. Ikke sånn type ting. Men jeg er litt redd for å binde meg. Jeg har ikke lyst på venner mer. For eksempel, da. Jeg har ikke lyst til å ha nye venner. Jeg trenger dem ikke. For folk blir ofte veldig sinte for sånne dumme ting som man gjør, som man ikke egentlig tenker over at man gjør. For eksempel snakke med kolleger om ting som ikke er kult for dem å høre om, bare fordi man ikke tenker over det. Jeg husker en gang jeg skulle på jobben. Første jeg gjorde var å sette meg ned sammen med 2 av kollegene mine, som var kjempekule. Helt rå, og de hadde dansegruppene, liksom. Og
Og det første jeg setter meg ned og sier hei du, jeg og kjæresten min hadde trekant med en fyr som heter Are. Og alle bare, hæ? What? Ikke sant? Det ikke sånn at du sier til folk, og da skjønte jeg det bare, shit. Ok, greit, dette var helt opplagt noe jeg ikke burde sagt. Så da blir man jo litt sånn svett i huet da, av å gå rundt hele livet. Ikke sant? Og lure på hva som greit å si og ikke si. For ting som andre folk mener privat, kan jeg snakke om i timesvis, mens sånne uvesentlige ting som hvilken type væske du har, de faen i, ikke sant? Det sånn der folk sitter på kafé og snakker om de forbanna væskene sine hele tiden. Ja. Man bare roter seg bort til mye rart, men jeg tror alle egentlig gjør det. Jeg tror alle gjør det. Så gruer jeg meg veldig til fredag, for da skal jeg på begravelse til en venn som døde. Han fikk hjertefeil, hadde vondt i hjertet på fredag. Så var han først lagt inn på Lovisenberg, og så Ullevål. Og så døde han mens han ble skrevet ut av sykehuset. Så det begravelse i Sofienberg kirke på fredag. Det blir jo ikke noe gøy. Men jeg har tenkt å dra likevel. Han gjør sånt for folk man har vært glad i. Ja, kjempefint. Det hadde jeg ikke drømt om en gang. Ja, for den veldig fin, altså. På, ja. Ja, så kan den kan du ha alt mulig, ja. Med fugler. Å, herregud, så skjønt. Kan du blomstre mot vår. Ja. Men du tar banen du da opp til Storo, eller har du... Ja, jeg gjør nok det. Ja, for trikken går jo... Kanskje ta drosjen. Ja, være litt gæren. Ja, litt gæren skal man være. Ja, jeg synes du fortjener det. Sånn. Hei, velkommen. Jeg tok drosjen, så det var ikke mer enn 500 kroner. Vi også gjorde det på lørdag, og det sånn, da kommer du rett opp. Jeg tar litt ekstra. Ja. Sånn. Og ja, vet du hva, jeg hadde bestemt å ta bilder. Det lov til å ta bilder i dukkehusene dine, det ikke det? Jo. Og så følger... Ja, du så på Facebook... Ja. Ja, der også prøver jeg å legge ut litt nå, fremover. Det den godteposen å komme hjemme da. Ja, yes. Du klør i fingrene for å bare begynne å leke. Ja, kjempefint. For det du som heter Marte. Det jeg som heter Marte, vet du. Ja, så teppe må du se litt på etterpå. Ja, jeg hadde skrevet det. For det så koselig, vet du. Ja. Jeg kunne se på ett nå, da. Ja, skal vise deg de som jeg har. Kanskje. For det gjør altså så mye. Ja, det samme teppet. Salongen min. Ja, det synes jeg veldig fint. Ja. Så har jeg vel det der som litt sånn gull i, som står der inne. Bare bruke det eventuelt. Dette huset har jeg tenkt at det skal stå oppå også med en litt større plate, slik at jeg kan også ha noe utvendig. Noe utenfor, ja. Well, I'm here to speak at the Oslo Freedom Forum. I'm speaking about Gene Sharp's work. I have been given 10 minutes. I will be taking close to 15. Hopefully they don't kick me off the stage. And I'm going to speak a bit about maybe some of the roots of Gene's thinking right here in Norway. And talking about the influence of his work and why it's important. And the talk is called the future potential of nonviolent struggle. That type of script is very powerful in the hands of people like you. I mean, just the way that you're describing it, you can probably answer the questions before I do, or just as well as I do. So that's the power of this. It makes people feel like they can do something, like it has been done, so that with that knowledge, that perhaps
you know, they can be more effective than the struggles of the past. So it's a way of thinking about things. You know, I don't know that it's a script. A script is something that you read during a play, and you know, and then that's it. But I think this is more about how minds can be changed to understand that people themselves have great power, and that if only they develop a plan, you know, a plan for what they want. And then how do you do that? Well, here's some guidelines on how to do it so it can, you know, be more effective. And so, you know, it's, I think in that way, it's less about recipe and more of like a guide. Yeah. People associate Afghanistan, they don't often think that, you know, they have this vision of what an Afghan woman is, you know, and that's not consistent with what I know of Afghan women. I am an Afghan woman. I come from Afghan women, other women that have inspired me very much, that are the definition of power. So people say, like, how can you do what you do? You know, and I think because of that, not in spite of it. You know, this was, I mean, my grandmother, my mother, these are people who epitomize strength and independence and all of those things. So I think that's a part of it. I think people like to focus a lot on how I'm different, and that's what led me to do the work I do. I focus on finding this work, recognizing that it's useful for the world, and feeling that while I'm a part of it, I can be useful to the world. And it's as simple as that. I don't look deep into my past to figure out what it was that, you know, planted the seeds of what I do. I found Gene Sharp. I found his work. I read them. I reasoned through them intellectually. I found that they were incredibly, profoundly valuable. And I said, I want to be a part of this, and as long as I can make a contribution, I'm going to feel that what I'm doing is very worthwhile. And above all, I want to feel useful. Ta det imot! Ta det imot! Jeg har lyst til å bli advokat og så lege. Hvorfor har du lyst til å bli advokat og lege? Fordi jeg vet ikke hvorfor det litt vanskelig å si hvorfor jeg skal bli advokat, men lege fordi jeg skal hjelpe andre. Han bekreftet at 16 var drept og over 90 var skadet i bombingen av denne FN-skolen, som da var erklært shelter, altså tilfluktssted, for nyevakuerte fra de bombete områdene i Jabalia. Og dette jo et av de store problemene nå, at sivilbefolkningen i Gaza føler seg ikke trygg noen steder. Så de flokker seg til Shifa-sykehuset, som nå overfylt, både hagen og sykehusbygningene, av ganske med god grunn redde sivile som føler at de ikke trygge noe sted. Altså i dag, i løpet av de siste 18 timene, så har israelerne drept 70 og skadet 110 palestinere, og 90% sivile. Så disse myrderiene, de går og går, time for time, dag for dag, uten at de stoppes. Israelerne har bombet Sashia-markedet, som ligger like ved Saitun, 15 drept og 120 såret. Så altså 15, det 30-35 drept og 240 såret fra morgentimen i dag til i ettermiddag. Så hvis noen fortsatt lurer på om israelere bomber grønnsakmarkeder, jeg har registrert at foreningen med Israel for krig har stilt spørsmålstegn ved om grønnsakmarkedet ble bombet i 2009. Så bomber de grønnsakmarkeder, de bomber skoler, de bomber ambulanser, de bomber sykehus, de bomber boliger, de bomber rehabiliteringssykehus med sengeliggende handicappede. You know, whatever problems there are in the world, I personally don't foresee any that's unfixable or unavoidable before, you know, like my biggest fear is that we'd have another World War II, you know, something that, you know, that's like possibly the most traumatic thing that ever happened. We are in a third world war because of what the
war against the axis of evil, which is the Middle East, which most knowledge comes from. I mean, like it's the cradle of life. It's the Middle East, and we're like. Well, I know that there's a cultural conflict between, especially the Islamic fundamentalists and not just people in their own country, but the Western world. But it hasn't reached the traumatic level. I mean, World War II was like millions of people died. Millions of people were dying, and bombs were falling everywhere. I know, but more people are dying there right now. I mean, like. Well, not millions, though. I mean, a lot, but not millions of people. No atomic bombs are being dropped yet. Yeah. So that's my biggest fear is that something that as traumatic as World War II could happen. Tenker oppegående det viktigste for at et samfunn skal gå fremover, tror jeg. Og hvis du har så mange oppegående mennesker, så vil du finne løsninger på andre problemer. Da vil du få tak i de nok ingeniører, du vil få tak i nok arbeidere. Mens hvis folk flest ikke tenker bare gå med strømmen, så tror jeg at både demokratiet og samfunnsutviklingen til et land går i dass. På et tidspunkt tror jeg folk vil skjønne nei, ting har gått for langt. Spørsmålet om det for sent. Jeg tror det vil, hvis vi mindre vil gjøre noe med en gang, så tror jeg det kommer til å komme et nytt krasj. Et nytt økonomisk krasj som eventuelt enda større. På en måte, vi skjønner først at ting må endres etter det har gått galt. Ordentlig galt. Jeg tror folk har potensialet til å merke at ting galt og må endres tidligere enn som så, men et problem at vi har politikere som veldig, veldig opptatt av popularitet. De største problemene trenger de mest drastiske løsningene. De mest drastiske løsningene kan kreve at vi alle må offre litt grann. Hvis den som påtvinger andre å offre litt grann, blir ikke stemt frem neste gang. Vi trenger mer oppmerksomhet rundt globale problemer. Vi trenger flere kampanjer for å få med folk. Og man må læres til å lete etter løsninger, fordi som barn så man veldig, veldig påvirkelig. Det du lærer som barn sitter med resten av livet ditt. Hvis du lærer deg å bare tenke strømlinjeforma, sånn som du gjør i skolen, så da det mye større sjanse for at du fortsetter å tenke strømlinjeform, at du blir en del av strømmen. At hvis resten av samfunnet sier la oss se på hvor komfortabelt vi har det, og for eksempel ikke ville se på at folk som har det vanskelig sitter og ber om penger fra oss, da det større sjanse for at det sånn du tenker i fremtiden. Vi trenger rett og slett folk som tenker mer forskjellig. Globalt sett så vi verdens overklasse. Og på en måte, vi tjener penger på å utnytte folk, sånn som overklassen gjør. Norge som stat tjener sin cash fra Statoil, som tjener sin cash fra krig, eller fra oljesand i Canada, eller whatever. Eller for å ødelegge det, hele globale miljøet da. Norge tjener penger på å utnytte andre mennesker. Hele systemet basert på å utnytte andre mennesker. Selv å bare poengtere problemene viktig. Mutteren sier det, men man må jo finne løsninger. Man kan ikke bare klage. Jeg sier, jo, man kan bare klage. Fordi så lenge du klager sånn at de riktige mennesker får hørt deg. Jeg kommer ikke til å lage uten økonomiutdannelse. Jeg kommer jo aldri til å lage et nytt økonomisk system som kommer til å funke. Det må jo være noen som skjønner økonomi som må lage. Problemet at det jeg må gjøre, at jeg må si det systemet galt, og vi kommer ikke til å få fikse det så lenge snuten og staten beskytter det. Og så må man, på en måte, vi må ikke være redde for å ikke slåss hele kampen alene. Vi må være i stand til å se at vi sammen, som et fellesskap, må løse problemene våre, så vi må stå opp som en gruppe mennesker. Til å se at dette problemet, vi skriker i gaten om det, og vi gjør hva som trengs til det, og til en viss grad vi burde kunne bruke ganske mye makt for å nå frem til det som det beste for samfunnet, og for enkeltmenneskene også. Det må starte blant alle. Det må starte mot alle som tenker annerledes, uansett alder, uansett kjønn, uansett land, uansett om de har masse folk som backer dem opp i lokalmiljøet. På en måte, hvis man har meninger om hvordan samfunnet burde være, som på en måte opp for diskusjon, så burde det legges opp for diskusjon, så burde man finne en bedre løsning. Så burde man gjøre det man trenger for å finne en bedre løsning. Om det starter i Norge, eller om det starter i Spania, eller om det starter i
Japan eller Østtimor. Det spiller ingen rolle, for det må skje er det viktigste. Det må skje blant alle. My country needs something new, and maybe with her, this idea is to do something new in my country as well, because this is just the beginning. Because the idea is to work with her. Maybe we will do something together in September, and after that, maybe try to do exactly that we did here in Italy. Hvorfor tror du at noen har kommet opp med et sånt forbud? Jeg tror kanskje det er fordi at folk synes det er ubehagelig å gå langs gaten og se tiggere som vil ha penger, liksom. Det er jo bra fordi folk liksom åpner opp øynene for tigging på en måte og kommer og ser dette. Men samtidig så er det er litt sånn nedverdigende å sitte på bakken, fordi folk går jo bare forbi og ignorerer det helt. Fast jeg var med i ungdomsforbundet och liksom blir kallad maffia i media, men vi är liksom en fredlig organisation även fast vissa inom kanske inte är helt fredliga så eller det slår ju bara det som förtjänar det. Det är så mycket mer i Sverige än här i Norge. Här är det liksom går man på demonstration här i Oslo. Har du vært i demonstrasjon i Oslo? Ja, altså. Har du vært med på alle? Jag blir så lei mig. Jag tänker att alltid då när jag var med i syndikalisten så snackade vi så gott om Blitz. Alltid har så gott om Blitz och så. Sen när jag flyttade hit så bara, ja men det är Blitz jag ska gå samman med i demonstration. Och det gör jag ju fortsatt, men samtidigt så är det så. Första maj-demonstrationerna, ja, de går bak en lastbil som spelar musik och så dansar de och är dritings bara. En fälles demonstrationståg mot Pegida. Och så gick vi med Blitz, jag och systern gick med Blitz och så började typ hela tåget att skrika. Det var typ så här inga terrorister på våra gator eller typ så här inga rasister. Ja, och liksom och jag och systern min Blitz gick ju längst bak. Jag och systern min började skrika det och då var det flera som gick ur. Och jag bara, alltså vi var så få redan och jag känner igen mig för att jag vet hur röda alltså människor kan tänka liksom att det är vanskligt för utomstående att komma in, men samtidigt så bara alltså fuck you, du bara ödelägger allt liksom, bara gå framåt liksom, bara för att nej, jag kan inte gå med för att nej, jag har verkligen tappat respekten helt för det och det är liksom, det är ingen som bryr sig med drit här, bara om sig själva och det ska jag som är 21 behöva umgås med folk som är över 30 eller liksom 35 för att hitta vettiga personer. Nej, du ska inte det. Så för det är typ det man må här. Där har vi Blitz. Där har vi Blitz, de gamla. Alltså 4 jag möter ute på puben eller så krogen. Jag tror liksom att det är sånt, ja, 26 eller något sånt. Det visar sig över 30 liksom. Och det är det som är, aha, lite hjärna och det är så här, fy fan alltså. Är det här verkligheten? Det är hemskt. Jeg er Amir Reza Askari. Jeg er grunnlegger av noe som heter One Love for Peace, som er en organisasjon for formidling av kunst og kultur fra gata, humanitært arbeid, og vi arrangerer en del fester. En i kveld på Skansen her, hvor vi har vår faste DJ Thomas. Vi formidler kunst fra gata, kultur og humanitært arbeid. Vi fremmer det gjennom latter, musikk, film og kreativitet. Det startet ved at en gruppe unge mennesker samlet seg etter en forferdelig tragedie. Vi samlet oss og vi ønsket å gjøre noe godt. Vi ønsket å se om vi kunne være med og bidra til å gjøre en forskjell. Og det tror jeg vi klarer å gjøre litt og litt hver dag gjennom det vi gjør i One Love for Peace. Vi arrangerer en del konserter. Vi kommer til å arrangere festivaler. Vi har kunstauksjoner, og vi har diverse annet på gang. Vi har veldig mange mennesker med, og vi blir flere. Vi er bygd opp mye på frivillighet. Vi nå for å overleve er nødt til å gjøre det til en butikk, fordi verden er kynisk i dag. Og det er nesten ingen av oss, så derfor så må vi samles og vise
de kalde ansiktene noe godhet i varmen. Fordi vi er varme, og de står i kulda, ikke vi. Vi står sammen. Sammen så står vi sterkere. The good, the bad, and the ugly. Who is the good, who is the bad, who is the ugly? That's for you to determine. But you change places sometimes, you know? Because sometimes we good, sometimes we bad, and sometimes we ugly. I'm always ugly. I don't think that's happening in Oslo right now. You're talking about Oslo, right? Yeah. I mean, earlier on there was this thing where they banned it from a certain area in the daytime because there were some musicians who were driving people crazy, you know. Because they're playing the same song over again, over and over again. Because they don't. People were leaving their jobs, you know. I know. But hey, even the most peaceful countries that you think peaceful are the biggest gun sellers in the world. Yeah, we're standing in one. You know, so I mean, what's the point? So what is the point of coming, like, you know, with the boycott? Simply pointless. The first mistake right now, by the way you talk, is saying Jews. So you are differentiating right now religion. You say Israelis. It's not the same. Don't say Jews. Yeah, I seem to find myself in Norway a lot these recent years, which is interesting. It's a country that has been very supportive of this work, so that's part of it. I am here specifically to speak at the Oslo Freedom Forum. I'm speaking in the closing session on the the hope for peaceful resistance, and I am speaking specifically about Gene Sharp's work, about the influence it's had, and about the future potential for the work, and why or how it's had its roots here in Norway. That really Norway was a place that helped to really helped to develop his thinking, his early thinking, you know, the 1950s and 60s. So, you know, just like you, we all just have to do our part. It's interesting. Recently, I found a big box of papers in Jean's house, and it's interesting. You know, there's all these files up against the wall, these boxes, and I opened one, and the mice ate everything. The second one I opened, and the papers are perfect. He hasn't opened them since 1960, and inside I find all of his writings from when he's in his 20s. Writings from jail, when he was in prison. He's written like hundreds and hundreds and hundreds of letters. I don't know how he found the time. So I can have a glimpse into his thinking in the beginning, you know, which is just priceless for me. Letters to other important figures like Reverend Jim Lawson, who's like a contemporary of Martin Luther King, who's like was the strategizer behind the civil rights movement, or one of the most important people involved, and also he's just writing to his friends. So he's asking these questions, right? He's saying, you know, the problems are vast. You know, we have war and oppression. We have the atomic bombs. We have racial inequality. You know, how are we to address these, you know? And he's searching for a solution. He's trying to examine whether someone has come up with something that he can then do, you know? Does someone have a master plan? Does someone have a super solution that will address everything, will address the root causes? And I think it was that early thinking that led him to ask these questions. What can I do? And he found that there was no super solution in his mind. No one had come up with this thing. So he said, you know, I'm gonna try my best to do my part. And the way he puts it is leave the world in a better place than when I found it. People write to us, especially young people, all the time. And they write to us saying, you know,
that something about the existence of this work, just knowing that someone has made such a huge change and that it's come out of this tiny office or one person's energies, and then, you know, that it's not like a government did this, it's not like an army did this, it's like one person recognized that there were serious problems and that they would use their own thinking and their own energies and efforts to try to address that or solve it, right? And so that is greatly inspirational for people that are young, that are looking for how they themselves can do that. You know, they're looking for their place in the world. They're seeing that there's overwhelming problems. So how do you address these problems that seem bigger than all of us? Seems like we can do nothing. Seems like we're powerless somehow in the face of forces much more powerful than we are, that have much more resources than we do, and that, you know, what are we to do? What is the ordinary person to do? And so they write to us thinking that they're just expressing, you know, that thinking. And it's so incredible to see these hundreds of letters from all over the world. So I say the fact that you're asking these questions is huge. The fact that you recognize that you have a responsibility, because all of us, or most of us at least, have the luxury, okay, maybe not most of us, but many of the people writing to me can just live their lives. Just can try to meet their own needs, and can be blind to suffering, can be blind to what's happening in faraway places or even in their own societies. You know, and lots of people choose to live that way, and you know, but they don't. These are people who say that we have a responsibility to our fellow brother or sister, and that to me is really what is the root of all of this, you know, recognizing that there's a sense of power and a sense of responsibility, and that because we have that power, that we also then, it comes with the responsibility to do something. Jeg tror ikke man skal si noen ting til ungdom. Altså, jeg tror at hele den ideen om at man kan fortelle ungdom hva man skal være, og hva man skal velge, hva man skal gjøre, det tror jeg er en misforståelse. Altså, ungdom er på en måte litt sånn som arbeiderklassen. Du kan ikke frigjøre arbeiderklassen. Du kan ikke på en måte på vegne av arbeiderklassen skape en endring eller en forandring eller frigjøre dem. Eller for kvinner, for en saks skyld. Menn kan ikke frigjøre kvinner. Hvis du vil ha makt, makt er en absolutt i et samfunn til enhver tid. Makt definert som det å bestemme over andre eller deg selv. Den eneste måten du kan oppnå makt på er gjennom å ta den. Hvis jeg gir deg makt, så er jeg nå, Elnas, nå skal du få makt til å bestemme dette, så har jeg også myndigheten til å ta den tilbake. Det jeg har gitt, kan jeg ta tilbake. Makten forblir altså hos meg, den er bare delegert ut. Det er kun når du tar fram en makt, at du på en måte har reell makt over noe. Det var det Marx sa om arbeiderklassen i sin tid. Arbeiderklassens frigjøring kan kun være arbeiderklassens egen. Altså, det må være en egendrift, man må ta den makten selv, i motsetning til det borgerlige samfunnet, eller velmenende prester, eller andre som ville hjelpe misjonærtanken, ikke sant? Tanken om at du skal kunne hjelpe noen andre. Og den samme greia er for kvinnene. Kvinnemakt får du først når du selv tar makt. Da vil menn reagere for at man blir fratatt privilegier. Derfor er det et sunnhetstegn for feminismen eller for kvinnemakt at menn reagerer. Det betyr at makt er blitt reell, ikke bare en gave fra din husbond eller din far eller for samfunnet rundt deg. Du har reell makt, du truer noen. Men i forhold til ungdom så er det mye det samme. Altså, jeg kan ikke fortelle ungdom hva ungdom skal gjøre. Ungdom ditt, ungdom datt. Det eneste jeg sier er at jeg selv er ikke unge lenger. Det er det eneste budskapet. Og så gjør det og der. Hvis en generasjon av ungdom ikke har noe ønske om å gå noe sted, så kommer de ikke til å gå noen plass. Da kan de bare være der. Hvis ungdommen skal forandre et samfunn, hvis ungdom skal gjøre noe med et samfunn, så må de ha et ønske om å gå en plass, om å gjøre det selv. Og det må en da finne selv. Og da er ungdom forskjellige. Noen ungdommer er søkkrike. Noen ungdommer er vokst opp med sylskje i munnen, kjeften, rød og hvor som helst. Andre er lutfattige. Noen vokser opp i Nigeria, andre vokser opp i Norge. Noen vokser opp i et land hvor foreldrene viser røtter tilbake til besteforeldrene, til oldeforeldrene, tippoldeforeldrene, tilbake til 1300-tallet, og sier dette er min kultur, mens andre har kommet til et land hvor de ikke har noen røtter. Og foreldrene i så rotfester en helt annen plass i verden, altså innvandring. Det er vidt forskjellige utgangspunkt, vidt forskjellige livssituasjoner. Noen undertrykker, andre blir undertrykte. Noen er frie, andre er ufrie. Er det en gruppe? Kan det en gruppe som kan handle sammen? Nei, jeg tror ikke det. Men kanskje i noen situasjoner vil en generasjon ungdommer oppleve noen likhetstrekk som gjør at de kan oppstre samlet i gitte perioder. Og i Vesten så er den mest kjente eksempelet på det
68. Det vi alle snakker om. Det er det vi speiler ungdom mot til enhver tid. Vi speiler ungdom mot 1968 i Paris, 1969 i Berlin, 1971 og 1972 i Norge og i USA, hvor Vestens ungdom samtidig går inn i et slags opprør mot det bestående. Egentlig kan det se en parallell i Kina samtidig med kulturrevolusjonen, som pågår samtidig, som også et ungdomsopprør i den samme perioden. For man tror at siden 68 har man hver gang et eller annet å bevege seg, sagt nå skjer det igjen, eller forventet at nå skal det skje igjen, akkurat det samme, nå skal ungdommen reise seg. Men vi må huske at det som var i 1968, det var spesifikt for en periode. Altså, hva var det som skjedde? I løpet av 10 år forandret ikke alt seg, men jævlig mye seg. Seksualitet. Altså, det var ikke politikk først og fremst. Seksualitet. I 1960 eller 1955 så er Norge et samfunn hvor seksualitet er noe vi ikke snakker om. Du snakker ikke om puling, enkelt og greit. Ingen snakker om puling. Og sex foregår på soverommet i ekteskap, og ingen skal ha godt av det, annet enn mannen et lite øyeblikk i det han kommer. Damer har ikke sex, menn har ikke sex med menn, damer har i alle fall ikke sex med damer, og de har egentlig ingen seksuell nytelse. I 1970, altså 15 år etter 55 da, er alt forandret. Da krever damer orgasme. Man snakker om puling, man puler rundt, man har fått fri sex, man har begynt å bli lei av det på det tidspunktet der. Det er en enorm endring på jævlig kort tid. Hvis du ser bilder fra Youngstorget i Norge i 1955 går alle menn med hatt. Så er det bilder fra 1970 er det bare utgamle, rare menn som går med hatt. Altså, kleskoden, alt har forandret seg totalt. De kulturelle referansene har endret seg. Musikken i 55 er det at Elvis vrikker med lillefingeren sin på TV. Det er så seksuelt opprørende, fordi at han imiterer en hoftebevegelse at det kan bli forbudt. I 1970 så er det kulturelt, det du øver i at David Bowie har begynt å lage psykedelia-rock. Altså, ting har forandret seg totalt. Så poenget er at dette var en enorm endring som lå og ventet. Og så er spørsmålet, ligger det en tilsvarende endring og venter for oss nå? Er det en tilsvarende ting som ligger der? Kulturelt sett i Vesten? Nei. Så kan du si i Midtøsten? Ja. Men det er et mye mer sammensatt bilde, fordi at i Midtøsten så hadde du jo da, og dette er ikke jeg ekspert på, men du hadde likevel fram mot 79, altså fram til Ayatollah Khomeini overtar Iran, så hadde du trekket de samme type endringene. I Kabul, i Iran, altså Teheran, andre byer, så ville det både kvinners seksualitet og på en måte det offentlige bildet av mennesker lignet mye mer på det vi har i dag enn det gjør nå. Men så skjer det noe i 79 som er ganske viktig. Og det som da skjer fra 79 er det ene at Ayatollah Khomeini vinner i Iran. Men det er bare et symptom faktisk, men det er et symptom som jo blir manifest i kraft av den såkalte iranske republikken. Men sosialismen og den sekulære bevegelsen, som jo gikk hånd i hånd med opprøret i 68, faller sammen gradvis i hele Midtøsten. Kommunistpartiene, de 18 i Iran, blir slaktet, satt i fengsel, forbudte, ødelagte, og går opp i indre motsetninger. Irak, mye av det samme. Baath-partiet med Saddam Hussein får hegemoniet. PLO, Fatah, faller ned. Og det som kommer opp er hva? Jo, det er islam. Det som da skjer at bildet blir jævlig mye mer sammensatt, fordi at du har et mønster. Egypt er et godt eksempel. Altså den arabiske våren, den egyptiske våren, Tahrir Square, det som skjer i Egypt. Du har et øyeblikk hvor alle krefter for forandring samles. I det øyeblikket så går filmskapere og kunstnere og forfattere og sekulære og ateister og kvinner sammen med det muslimske brorskapet, sammen med de som står i fengsel bare fordi at de er islamister. De går sammen i et kastet Mubarak. Det er et vakkert øyeblikk, det er et fantastisk øyeblikk. Og det er også et øyeblikk hvor folk jeg kjenner som har bakgrunn fra brorskapet organiserer arbeidet til de sekulære sammen på den måten som gamle kommunistpartier gjorde, altså med organizational skill, om du vil, altså med kaderkunnskap på hvordan du organiserer, beveger deg, hvordan du jobber i hemmelighet og så videre. Det er et fantastisk vakkert øyeblikk. Men når det øyeblikket er over, og Mubarak er avsatt, så ser du at det at du har en bevegelse som kanskje speiler sånne som meg og deg, altså som er liberal, kunstorientert, avantgardistisk, nesten modernistisk i sin framtoning, uten folkelig oppslutning, akkurat som jeg og deg. Og på den andre siden har du en bevegelse som i mye større grad er i kontakt med vanlige egyptere, men som ikke er opptatt av frisex, eller er opptatt av kvinners frigjøring, eller er opptatt av en endring av det kulturelle, tvert imot kulturelt til dels tilbakeskuende, men politisk for demokrati eller for endring. Og disse to bevegelsene skiller ikke bare lag,
men de blir motsetninger mot hverandre. Og dette er ikke generasjonsmessig. Det er ikke sånn at alle ungdommer var progressive, og alle voksne var reaksjonære. Det finnes generasjonsmotsetninger også her, men det er også andre. Så bildet er mer sammensatt og gjør det vanskeligere. Og ser at det er en generasjonsting i seg selv. Men jeg er enig i at den arabiske verden, eller som er da dumme som vi er, kaller alt mellom Pakistan og Algerie. Men altså den verden hvor du finner persere og pakistanere og arabere og mauritanere og berbere og egyptere og mange andre som har den ene tingen til felles at de ikke er hvite og har islam som dominerende religion. Den verden der trenger desperat et ungdomsopprør. Det tror jeg stemmer. Men så må man stoppe opp og stille et spørsmål. Fordi at har noen gang forandring, eller opprør, eller store samfunnsforandringer kommet fra eksistensielle forutsetninger? Altså, har verden forandret seg fordi at folk vil gjøre en eksistensiell forandring? Har folk gått ut og gjort revolusjoner, kriger, eller offret livet, eller stått i fengsel av eksistensielle grunner? Enkeltindivider, ja. Grupper, masser, folk, nei. Det som har vært drivende i den franske revolusjonen, i den russiske revolusjonen, i den arabiske våren, i Tunisia, i Libya, i Egypt, i Kina under revolusjonen, det har vært materielle vilkår. Det er de materielle vilkårene og kampen for en materiell forandring som har vært drivkraften. Den egyptiske våren startet ikke fordi at folk ville ha en eksistensiell forandring. Den startet fordi at prisen på kveite gikk opp. Så høyt opp at folk ikke hadde brød. Og det var en katalysator som gjorde at de som ville ha en eksistensiell forandring også kunne få med seg folk. Så hvis man da bare spytter, hvis man bare forakter folk sitt behov for to ting, trygghet og forutsigbarhet og materielle goder, så vil man aldri få med seg folk. Da vil man aldri kunne gjøre det. Da vil man bare vente. Da er man som de religiøse. Man har bare en jævla kjedelig religion. Religion som går ut på å bli som meg. Tenk som meg. Vær som meg. Hvis det er en politisk bevegelse som går ut og sier dere må bli som meg, er enten en religiøs bevegelse eller en mislykket politisk bevegelse. Og det er noen grunn til at jeg heller ikke vil si sånn må ungdom gjøre, nå ungdom, hør etter meg, jeg vil ikke være misjonær. Det jeg kan bidra med, altså det som jeg og andre kan bidra med, tror jeg, for viktigste faktoren for å få en forandring i verden, det er å etablere og jobbe for å etablere et realistisk alternativ til kapitalisme. Og på en måte så tror jeg at den tiden vi lever i historisk sett, kan komme til å bli sett på som dekadansen. Forfallet. Det viktigste delen av det forfallet er forestillingen som har bredt seg i middelklassen i den vestlige verden om at penger føder penger, om at man kan være rik bare av å være rike. Og det kommer ikke fra enkelthoven til folk som er narsissistiske eller selvnyttende, det kommer fra finansideologien. Vi lever i finanskapitalens tid, og finanskapitalen skiller seg fra tidligere kapital fordi at finanskapitalen ikke gjør noen ting nyttig. Det er ingenting igjen etter finanskapitalen. Den bare reider, den bare flytter seg. Tradisjonelt, jeg har studert økonomi, prøvd i hvert fall litt. Tradisjonelt så kan man si at kapital er en av de 3 innsatsvarene du trenger for å produsere noe. Du trenger mennesker, du trenger naturressurser, teknologi og kapital, så det blir 4 da. Men du trenger en eller annen form for kapital. Dette er kapitalismens modus, og også blandingsøkonomiens modus. Men finanskapitalen flytter seg ikke for å realisere en produksjon. Finanskapitalen flytter seg bare for å øke sitt eget volum. Og den plindrer produksjonen. Og det er krise med nå. Marx kaller det profetrettens fallende tendens. Altså det at man tar ut mer i utbytte enn det faktisk produseres. Og da må man flytte rundt for nye områder, utbytte stadig nye områder, for at denne finanskapitalen skal få vokse og vokse og vokse. Og det er den kagen folk på BI, eller folk som vil bli høyt engasjerte entertainere, enten det da er som politiker, eller underholdningsartist, eller musiker, eller hva det måtte være, river seg av. Og det er den kagen den vestlige middelklassen har fått det for seg at man kan leve av for alltid. Men det kan man ikke. Det går ikke det. Altså samfunn går til helvete. Hellas har datt sammen, Island har datt sammen, Spania har datt sammen, Italia har datt sammen. Tyskland holder seg, og Norge holder seg. Hvorfor? Fordi at vi produserer noe. Fordi vi ikke først og fremst er finanskapitalland, selv om vi har finansformuer. Den plasserer vi i utlandet.
Men i Norge produserer vi olje og gass. Vi lever for det. Olje, gass, fisk, aluminium. Vi selger en vare ut i et marked, vi får noe tilbake. Noe verden trenger. Samtidig så har vi da rådgitt alle andre til å slutte med det. Og i stedet for å leve av hva? Leve av ingenting. Det er det ene. Men så er det neste. Hva skal folk gjøre noe med det? Hvorfor skal ikke folk bare have your cake and eat it too? Kan jeg si, for jævlig mange i Europa, hvis vi ser Europa sånn rett, så er det ikke noe cake du kan eat i det hele tatt. For flere og flere så er det jo nå få brødsmuller dine og se om du kan karre det til deg. Det gjør jo at folk i Portugal går på norskkurs for å prøve å komme seg her til å få jobb. Fra Baltikum, fra Russland, fra Italia og fra Sverige, fra land som har jævlig høy arbeidsledighet, og hvor dette er en helt annen situasjon. Så den dekadansen som middelklasse- eller overklasseungdommer kan tillate seg, den finnes ikke blant vanlige folk. Den finnes ikke i ghettoen i Paris eller London. Så vi snakker her om klasse og grupper, og to vidt forskjellige grupper. Det neste, mener jeg, nå er det mer moralistisk eller moralsk. Jeg mener at det er to grunnleggende ting, og da skal jeg få si noe til ungdommen likevel. Det er to ting som jeg mener er helt grunnleggende. Utover det å leve, nyte, spise, drikke, gjøre noe fornuftig, få unger eller ikke få unger, finne deg noen å ligge med eller ikke finne deg noen å ligge med, alt det der. Så det er to ting som jeg mener faktisk moralsk man skal gjøre, som man må tenke. Det ene er at du er et menneske i et samfunn. Når du er et menneske i et samfunn, så betyr det at du har røtter tilbake i tid. Du må skjønne historien din, hvor du kommer fra, hvordan du har blitt den du har blitt, og hvordan du har kommet der til. Det andre er at du er et menneske når du er et samfunn, et menneske blant andre. Du er et menneske sammen med andre. Du er ikke et menneske alene. Du er skapt av historien din, men du er også skapt av menneskene rundt deg. Du er skapt av de andre, de du sammen eksisterer med. Du er ikke alene. Ingenting du har du fått eller fortjent alene. Ikke far din, ikke mor din, ikke bestefar din eller bestemor din, ikke kompisen din, ikke noen andre. Alle er en del av et samfunn og har en rolle i et samfunn. Og da kommer det tredje, jeg sa det var to, men den tredje, og det er det viktige. Du er heller ikke et menneske alene i et land eller et geografisk område. Hvis du ikke kan forstå deg selv som et menneske i verden, så forstår du ikke deg selv i dag. Du må forstå deg selv som et menneske i historien, men også som et menneske i verden. Det er selvsagt jækla vanskelig, for de aller fleste i verden snakker ikke norsk. Og de aller fleste i Norge verden har ikke vært vikinger. Og de aller fleste i Norge har ikke hatt samme skolebok, og de har sett på det samme barne-TV, eller har gått på de samme barene eller pubene eller andre ting. Men fortsatt er du et menneske i verden likevel. Og den velstanden du lever med, det livet du lever, henger faktisk tett sammen med livet til folk i Kina, i Pakistan, i India, i Syria, i Iran, i Nigeria, i Sør-Afrika, i Latinamerika, i hele resten av verden. Og ikke bare det, men den velstanden jeg har og nyter godt av, henger også sammen med den mangelen av velstand som folk har i fabrikkene i Bangladesh. Det er en veldig tett sammenheng mellom det. Mellom de som er barnearbeidere i konfeksjonsindustrien i Bangladesh og min velstand. Dette er et moralsk imperativ. Dette er altså noe jeg mener du ikke kan velge vekk hvis du vil være et skikkelig menneske. Hvis du vil være et skikkelig menneske, så må du forstå deg selv i den sammenhengen der. Og da er det å drømme om å få et jetfly eller grabbe til seg i øyeblikket og tro at dette har jeg fordi at jeg er norsk, eller fordi at jeg har fortjent det, eller fordi at faren eller mor var så jævla kloke og ga meg noen penger, det er bare tull. Det er en livsløgn. Det er akkurat som Ibsen. Det er en ren livsløgn. Og det er ikke livsløgn til et gjennomsnittsmenneske, det er livsløgn til et overklassemenneske. Og det mener jeg man kan gjøre, og må gjøre, og ha en plikt til. Forstå deg selv som et menneske i verden, og prøv å se hvilke konsekvenser det har for livet ditt. Fortidens religioner har i veldig stor grad vært kollektive. Så kollektive organisatorer, kollektive betvingere, kollektive trosretninger. Kristendommen, jødedommen, islam, ekstremt kollektivistiske religioner i utgangspunktet. Noe som har gjort at både islam og kristendommen, og kanskje også jødedommen, det er jeg ikke så god på, har hatt til dels rene sosialistiske utspring i noen perioder, og rene diktatoriske, altså statsreligiøse utspring. Begge deler er kollektivistiske, ikke sant? Men nå har du fått en vending i religion, som du ser i New Age-bølgen, som kom med hippiene egentlig, altså kom jo med en sånn, det har alltid vært en sånn understrøm i de 20. århundre i Europa, av sånn Aleister Crowley, satanisme eller andre ting, men med hippiebølger så fikk du også en sånn ny religiøsitet, som i utgangspunktet var å dyrke naturen og trene og alt rundt deg og finne til indianerne og sånt, men som veldig fort ble dyrk deg selv egentlig. Finn deg selv, reis inn i deg selv, alt finnes inni deg, og hvor alt peker innover mot deg selv, og finn den indre guden, som er sånn som jeg oppfatter det, et rent sånn
speilbilde eller vrengbilde av den kapitalistiske ideologien. Av den ekstremliberalistiske ideologien. Du skaper deg selv. Du har skapt deg selv. Du har skapt dine verdier. Du har skapt alt rundt deg. Altså Ayn Rand og hippierne er på et vis to sider på den samme mynten. Og så ser du i kristendommen, hvor jeg kan ta pinsebevegelsen som eksempel, som begynte som en sterk sosial, kollektiv bevegelse i Sverige, spredde seg til USA og ble transformert ganske fort til å bli en Gud vil at du skal ha en Mercedes-bevegelse. Hvis du har en Mercedes, er det fordi at Gud har velsignet deg. Hvis du nå drar og ser at dette Born Again Christians, altså, det er den raskest voksende religion i verden. Raskere enn islamismen vokser altså dette i Vest-Afrika og USA spesielt. Enormt tempo. Og hva er disse prestene står og preker, disse pastorene, både i USA og i Vest-Afrika? Jo, de preker Gud vil at du skal bli rik. Gud vil at du skal lykkes. Gud elsker deg. Du er Guds sønn eller datter. Du finner dette. Det er enormt fokus på deg. Deg, din frigjøring. Og hvis du ikke liker det den pastoren sier, så skifter du pastor. Og de blir sånn styrtrike. Men det er sånn en vridning mot dette i religionen som er skremmende. Og jeg personlig så tror jeg hverken på Gud eller djevelen av noen sort. Jeg tror ikke det er så mye mer enn menneske å finne. Men jeg synes det er veldig interessant å se hvordan religion endrer seg med tida. Og hvordan vi nå har fått en religiøs bevegelse som matcher den individualismen som kapitalismen dyrker frem veldig sterkt. Det er også fra byen, det. Men jeg har noen som har fått priser for. Du har fått priser? Ja. De har jeg akkurat samlet. Jeg synes det var dumt. Tenkte jeg så tåpelig, sa de i en mappe. Det er dumt, det. Ja, prisene i en mappe? Ja, det er dumt. Det er det. Ja. Men hvordan er det å få priser? Hvordan føles det nå? Fordi det er det jeg jobber med etter mine prosjekter. Hvor mye applaus trenger du? Hvor mye klem trenger du? Hvor mye trenger man av priser? Og det var kult, du er flink. Hvor mye erkjennelse trenger vi i løpet av livet? Frøken Kirsebom. Ja, altså jeg var medlem altså, i Oslo Kameraklubb. Og der var det alltid sånn, ja, hva heter det, konkurranse. Og hver uke var det ukens bilde, og det var enten oppgave eller ikke, og så var det en høst og en vår. Og jeg synes det var veldig morsomt å jobbe med det. Fordi det var inspirerende. Så noen ganger da fikk du også oppgaver som du kanskje ikke hadde tenkt på selv. Og da var jeg veldig glad for, og da fikk jeg også en god del priser. Så det synes jeg var gøy. Men Ja, det der var morsomt å se på meg. Ja, den serien skulle du heller sett hvordan den ser ut i virkeligheten. Den dame går på do. Vet du hva jeg har gjort? Jeg har laget en serie av bare folk som går på toalett. Jeg synes det er så kult. Kult, i Salzburg det er dom og domplass. Og så har de et WC som går ned noen trapper. Det er under den greia hvor det går under i. Og du ser rett inn, i stedet for at de hadde en vegg der. Så når døren ikke er lukket, så ser du inn, og de drar opp buksa eller vasker hendene. Og jeg blir så fascinert av det, at jeg tok bilder av meg, ikke med stativ, men jeg tok bilder, så lagde jeg en hel serie det, og så hadde jeg det med på en workshop til Morten Krogvård. Og da hang alle opp bildene sine, og de ville han ikke se, og til slutt så sa han, og hvem har laget det, ikke sant? Han blir så forferdet, synes ikke det går an å ta Han bryter alle regler? Ja. Jeg gikk det bort til min sønn, så jeg fikk det som presang og hadde hengende på toalettet. Jeg digger deg. My name is Brian O'Shea. I'm the CEO of a company called Stryker Pierce in the greater Washington, D.C. area, and a head trainer at Rift Recon out of San Francisco. We do mainly really out-of-the-box security solutions, investigations and intelligence for private individuals, boutique firms, that sort of thing. The main gist of what we're doing these days is influence as well as counterintelligence, so really teaching individuals and companies how to stop people from collecting intelligence from them. So we use a lot of human intelligence techniques, a lot of body language manipulation and training to show people how to become harder targets
so they can protect their information and protect themselves as well. So yeah, I saw a lot of corporate problems with the way larger companies and even larger organizations do intelligence, and it just didn't address a lot of problems that I saw a lot of individuals and activists had and organizations had. The thing about intelligence and counterintelligence, how you collect, how do you protect, it's very creative. A lot of people don't think about it. It's not systematic in how you do it. You have to really, really think outside of the box and be creative. Collecting intelligence is essentially trying to get at something that's hard to get at. And so sometimes you have to come up with a really creative solution. What I found in the larger corporations and in some of the organizations I worked at was there's a lot of red tape. There's a lot of lawyers you had to go through. Most of the time your ideas did not get approved because they were so risk averse. And I saw a huge need, especially in the human rights field, for a lot of activists that I really felt were very underrepresented by people who do what I do. And that's what brings me here, is I want to, and I am, taking the skills and the experience that I have and providing those skills to help these people keep their voices active. So I want to protect them and teach them how to protect themselves better so they can focus on what they do best, and that's getting these very important messages out to the rest of the world. War, dictatorship, oppression, violence. He used courage and persistence, careful thinking and wise planning to search for what he saw was the solution, a way in which people facing difficult circumstances could self-reliantly get liberation. Usually I don't say that I'm a war journalist, even if I've been covering Syria for the last 3 years, and tomorrow I'm moving to Iraq. But I'm not a war correspondent, I'm just a writer. There's much more than war in the countries where I live. Usually I say that my last book, the one on Aleppo, I was in Amsterdam for 3 months to write it. It's based, of course, on the reportage I had already written, and was probably the worst time of my, let's say, time in Syria. Of my 3 years in time, the most difficult time was, the time spent in Amsterdam, thinking again over everything. I needed a break from the Middle East, and so I wanted to live after many years. I wanted to live for a while again in a European capital. Not only because I needed it, but because it's important, I think, for us, for journalists based in the Middle East or somewhere else, in African countries, and especially war journalists, it's important not to lose touch with your readers, because we really live a strange life, because we are always traveling, because of the countries where we are traveling, and at some point you don't know anymore who your readers are. You don't know anymore how ordinary life is, and that's the worst thing for a journalist. That's why I wrote the book in Amsterdam. But for me, Syria, why Syria? Well, there is an old word, responsibility. It's the moral responsibility. I know that it's quite vintage, out of fashion, and even counterproductive when you are a journalist, because then you are accused, especially by other journalists and by editors, to be a sort of activist. I'm not an activist. I'm not in Syria to change things, and I don't think that my reportage will help ending the war. Of course, I'm not so naive. The point is, what I'm doing as a journalist and as a writer, it's you make things existing because the untold doesn't exist. That's all. Doesn't mean that when Syria exists, things can change for the better, unfortunately. But if it doesn't exist, won't change for sure. So I'm just preparing the space for the public space for the actors of change. It's a preliminary work. It's a preliminary step. I just hope then, when I create something with my words, people can step in and change things, but that's not my job. But that's why I'm in Syria, because otherwise Syria doesn't exist.
I'm always a stranger. I'm a stranger even in Italy, and I think that's the only way you can be a journalist, because journalism is a matter of staying at the right distance from the place you are writing about. When you are too close, of course, you cannot write about it. For me, for example, I wrote in all my life only twice about Italy. My first piece and my last one yesterday. I don't see things in Italy. I mean, everything is invisible to me because I'm used to everything, you know? So I cannot write about Italy. It's too difficult for me. At the same time, you cannot be too far. I mean, you cannot write about the Middle East if you don't live there, and in some way, if you don't feel at home. I mean, feeling at home, it's a strange thing because you are never at home. Also, when we speak about safety, security, you are never at home. This is the first mistake that usually we do, feeling at home, and we are never at home. But the point is, in some way, I mean, it's a matter of, I don't know, I trust people, that's the point. I mean, that's why I say I'm at home in the Middle East. I trust the people around me, I like them, and they are giving me so much. I mean, I'm the lucky one. Syria, I mean, I will forever remember Syria, even if, of course, it's been tough. But I will forever remember Syria as one of the best things that could happen to my life. It's a terrible war, but at the same time, I mean, I got endless beauty in Syria. So I'm really grateful to Syrians.